pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Jeg heter Magnus Nord, og jeg har en nyhet å slippe i dag, fordi fra med i dag så også Odin Nøsen en del av denne podcasten. Velkommen, Odin! Tusen takk, tusen takk! Mange av våre lyttere, de har jo blitt kjent med deg gjennom flere episoder, men kort for de som eventuelt ikke husker det og vet hvem du er. Ja, mitt navn som sagt Odin Nøsen. Jeg sånn til daglig rådgiver for skole hos kommunalsjef for oppvekst i Randaberg kommune. Har jobbet lenge som både lærer og skoleleder, og da også rådgiver hos kommunalsjefen. Og jeg vel forstått også en av de få rådgiver i skole, tror jeg, som har et sånt bein i undervisning som jeg hadde frem til covid. Rett og slett for å være med og gjøre det jeg selv bestemmer, for da bestemmer vi ikke så mye dumme ting. Velkommen til podcasten, og Eva Brattboll skal også være med videre, selv om hun ikke med i dag. Og så har vi den store ære og glede å invitere Trond Ingebrigtsen til dagens episode. Velkommen, Trond! Tusen, tusen takk, Magnus. Det jeg som skal takke for å få lov til å komme på denne celebre kanalen her og snakke med noe om noe som jeg brenner for. Veldig koselig at du ville komme. Trond, jeg kjenner deg veldig godt, men for de som ikke kjenner deg, fortell litt om deg og din historie. Mitt navn Trond Ingebrigtsen. Jeg divisjonsdirektør for tjenesteutvikling, digitalisering og analyse i Osloskolen. Før det jobbet jeg et par år i utdanningsdirektoratet, og før det så var jeg direktør for Senter for IKT i utdanningen. Så jeg har jobbet med teknologi, digitalisering, læringsteknologi, godt og vel litt over 10 år nå. Som gammel sjef for Senter for IKT i utdanningen, så tenker jeg sånn slående åpne dørespørsmål. Var det ikke litt dumt å legge ned Senter for IKT i utdanningen nå når kunstig intelligens kommer ut til skolen? Det kan virke som om kunstig intelligens kommer litt brått på nasjonale myndigheter. Jeg tror jeg lar det være med det. Takk skal du ha på den. Jo, Trond, hovedgrunnen og det vi skal snakke om i dagens episode, det jo at dere har gjort grep i Osloskolen for å gjøre et generativt språkverktøy tilgjengelig for de ansatte. Og når vi planla denne episoden, Trond, så sa du at dere skulle i et møte og skulle bestemme om elevene også skulle få tilgang. Hva det dere har bestemt dere for? Jo, vi lot oss jo inspirere av Odin og Randabergskolen, så vi tenkte veldig fort at vi må også lage en ki@osloskolen.no, som er en personvernsikker måte å tilby kunstig intelligens til de ansatte i skolen på. Den slapp vi litt tidligere i høst, og så når de ansatte begynner å bruke det, så melder fort behovet seg for å ta dette inn i klasserommet med elevene. Vi vet jo også at elevene bruker den åpne løsningen, men for oss har det vært viktig at vi gjør dette på en personvernsikker måte. Så derfor har vi hatt prosesser, vi har diskutert med både ansatte, fagforeningene, og så har vi nå besluttet at vi er 17.500 ansatte som bruker den løsningen vi har laget, og så har vi jo litt over 180 skoler. Så der hvor rektor kan haka for at de har hatt en diskusjon i personalet på hvordan de har tenkt å bruke kunstig intelligens i undervisningen, hvor de har snakket med fagforeningene, så åpner vi opp. Altså vi har satt på en tilgangsstyring, så kan vi åpne opp for en skoleomgangen. Og det det vi nå setter i gang. Og så knytter vi det også opp til både egenutviklede ressurser, men også ut i sin kompetansepakke på hvordan man kan bruke konsulenter i skolen. Og så tror jeg at vår viktigste rolle nå som skoleeier er å følge med på dette her. Vi jobber nå parallelt, og litt på nyåret så tenker jeg vi kommer til å ha klar første versjon av Osloskolens mål, strategier og retningslinjer for bruk av kunstig intelligens. Spennende. Det betyr jo at et stort antall elever, ikke noe
absolutt ikke noe stygt å si om Randabergskolen, Odin, men det er jo litt færre elever i Randabergskolen enn i Osloskolen. Så dette betyr jo at for første gang får et stort antall elever sannsynligvis da tilgang til språkmodeller. Du sa at du skal monitorere og følge med. Hva er planene? Altså skal skolene melde noe tilbake til dere? Det vi har etablert et veilederteam med 16-17 lærere som er frikjøpt i 50-80% fra stillingen sin. De følger med og både støtter de skolene som skal i gang, men også samler inn informasjon. Så må vi ta det fra der og tilbake igjen til dette med retningslinjer. Det syns jeg er kjempevanskelig. For alle disse retningslinjene som fyker litt her og der, de skal virke i hverdagen. Eksempelvis oppgi når du har brukt kunstig intelligens. Ja, hva betyr det da? Betyr at jeg har fått generert hele dokumentet, da skjønner jeg at jeg skal oppgi det. Hvis jeg har fått litt hjelp, fått litt tips, da er et avsnitt her og et avsnitt der. Hvordan skal elevene oppgi det? Og det har jeg ikke sett noen gode svar på. Da tenker jeg at da må vi f.eks. prøve oss fram og finne ut hva vil det si å oppgi når du har brukt kunstig intelligens i et elevarbeid. Og hva er det elevene egentlig skal oppgi? Og det tenker jeg, det finner vi ikke ut av. Det klarer vi i hvert fall ikke tenke på kontorene her i skoleeierleddet. Det må vi jobbe sammen med skolene og lærerne og elevene våre på. Og hvis vi også tenker noe om at elevdemokrati er viktig, så er nettopp akkurat dette her veldig spennende. Vi gjennomførte også en stor elevrådskonferanse for et par uker siden, med hvor nettopp kunstig intelligens var tema. Og elevene er veldig engasjerte. Jo, men det er spennende å si det, for det er jo den ting vi har jo tenkt på i Randaberg òg. Og vel, det vi har landet på, vi har ikke så veldig mye retningslinjer som er bundet opp til det. Så vi har jo tenkt på det som et naturlig verktøy på lik linje av alle de andre verktøyene de har, som de heller ikke oppgir at de har benytta seg av. Og igjen så er det jo òg, og det er det ene leddet, det andre leddet er jo det at det er jo òg en tillitssak. Og det er jo ikke mulig å etterprøve annet enn med mistanke. At en elev plutselig leverer et veldig mye bedre arbeid enn de vanligvis har pleid å levere. Så jeg tenker jo òg det at det er en veldig fornuftig holdning dere nå går rundt med å egentlig ikke lage for harde retningslinjer, for det vil jo ikke fungere. Nei, og det er ikke den viktigste retningslinjen heller. Det er viktigere med retningslinjer at dette er ikke en søkemotor. Ikke sant? Sjekk informasjonen opp mot sikre kilder. Bruk den til inspirasjon. Utvikle ditt eget språk. Altså alle disse andre retningslinjene som er mye viktigere. Men dette her med det der med at du skal oppgi hva som er KI-generert, det var egentlig tatt ut litt for å sette på spissen for å vise hvor krevende det er da, å lage sånne retningslinjer når man skal inn i det landskapet. Ja, jeg har jo landet på en sånn setning om at det er jo den som leser teksten som gjør teksten meningsfull. Når det er snakk om språkmodeller, og det tenker jeg òg er en veldig sånn der grei, hvis du kan kalle det retningslinje, at vi må lære elevene at de faktisk må være klar over det. At det er først når de leser teksten at de er den første som kan mene noe om dette er en god tekst eller riktig tekst eller en nyttig tekst eller meningsfull tekst for deres del. Og da tror jeg du har en veldig viktig prosess innabords allerede. Ja, og vi har tatt utgangspunkt i hva Viken har gjort, som igjen har basert seg på en veiledning lagd ved University of Glasgow, som vi liksom prøver å kna litt på. Den er litt sånn bruk KI til idégenerering, ikke bruk KI som en erstatning for å snakke med mennesker. Altså, den type retningslinjer inni dette. Vi har jobbet mye med retningslinjer i forhold til faget jeg er fagansvarlig for, pedagogisk bruk av IKT. Så vi har jo laget da et sett med retningslinjer. Og i dette faget så kommer det inn en egen modul om kunstig intelligens i undervisning. Så vi vil jo at man skal bruke den del. Og jeg har hørt noen sånne tommelfingerregler at du har pronta i 10 timer omtrent før du begynner å komme over en viss terskel. Og skjønner hvordan dette kan hjelpe deg i hverdagen. Vi har hatt en liten utfordring da, for eksamensreglementet på Høgskolen i Østfold. Så har man kommet med retningslinjer som sier, og dette vi skal ha det på en eksamen. Og vi har skrevet retningslinjer for hver enkelt eksamen. Da, og der har vi jo fått opp det at man skal henvise
når man har brukt ChatGPT, akkurat som du sier, Trond, ja, hva bruk? Men der står det at man skal henvise til en akademisk referanseteknikk. Og så har jo Kildekompasset har jo gått ut og laget en referansemåte, noe vi ber rett og slett studentene våre om å se bort fra, for hva vitsen med referanser? Det jo etterprøvbarhet, og vi kan ikke gå inn og etterprøve en referanse mot ChatGPT. Så det har vi måttet spesifisere i våre eksamensoppgaver, da. Men jeg synes at du har en veldig progressiv tankegang som så stor kommune, da, Trond, men har det vært noen motbør i prosessen for å slippe dette verktøyet løs? Ja, altså det som er utfordringen er når vi gjør det tilgjengelig gjennom vår plattform, har gjort personverngodkjenningen og laget en løsning på det, så tar vi jo på oss et ansvar. Og når vi tar på det ansvaret, så er det fort gjort at noen har lyst til at vi skal løse alle de utfordringer og muligheter som kunstig intelligens gir. Og så er dette litt sånn høna eller egget. Vi klarer ikke løse de utfordringene uten å prøve ut, uten å samle informasjon. Og så, i så måte så kan man jo på ene siden kritisere nasjonale myndigheter for at ikke de har gitt noen klare retningslinjer. På den andre siden så er jeg egentlig veldig glad for at de ikke har gjort det. For jeg tror ikke det er noen som er i stand til å gjøre dette på en god måte, eller i hvert fall ikke for et halvt år siden, eller for et år siden. Så her må vi prøve litt. Og vi kommer til i dette mål, strategier og retningslinjedokumentet vårt, så kommer vi til å gjøre noe helt atypisk, å skrive utløpsdato. Holdbar til 1. april 2024. Det gjelder ikke etter da. Og så må vi lage en ny versjon, fordi dette, det jeg ser i hvert fall at hvis vi hadde prøvd å lage dette for et halvt år siden, så hadde vi bommet. Det hadde ikke fungert i dag, og vi kommer sikkert til å lære noe nytt i neste måned, så vi i stedet for å sette på hvilken dato det blir laget, så kommer vi til å sette på hvilken dato det gjelder, og så må vi lage denne, og vi har en prosess på dette. Ja, jeg tror det er veldig lurt. Jeg har også begynt å gjøre det når jeg holder kurs. Hvis noen har lyst til å gjøre et videoopptak, så sier jeg at det er greit, men utløpsdato om 2 måneder. Ja. Fordi at det er så stor risiko for at noe av det jeg sier nå blir feil, rett og slett. Ja. Så, men ikke sant, så det så du sier, ja, det er altså, det er en sånn god blanding av muligheter og entusiasme og skepsis og til og med litt frykt. Og så er det også som med alle endringer at det jeg ser nå da, er at det er mye lettere å ta dette i bruk i undervisning, i engasjement, det spennende, og så gir det oss noen utfordringer på vurderingssiden. Det er så mange lærere som må tenke annerledes rundt vurdering. Forrige gang Google og sånt kom, så kom liksom plagiatkontrollen og redda den gamle vurderingspraksisen. Nå som du var inne på, Magnus, så gjør den ikke det lenger. Så nå må vi tenke nytt rundt vurdering, og det er kanskje der hvor vi er mest usikre i øyeblikket. Hvordan skal vi klare å rigge dette store systemet som Osloskolen er, i å ikke få til vurdering på en lærer i en klasse, men hvordan skal vi sørge for at vi har en ensartet og rettferdig vurderingspraksis på tvers av skolene våre? Og det tror jeg ikke vi finner ut i løpet av neste 3-månedersperiode. Så det der skal vi jobbe, det der må vi jobbe sammen, og der regner jeg også med at vi nasjonalt er nødt for å finne ut av dette. Før denne episoden, Trond, så føyer du inn i rekken, nå begynner jo ett år inn i ChatGPT, så begynner vi å få løsninger. Odin var jo eksepsjonelt tidlig ute, det var jo april i fjor, eller mars, du hadde til dine. I høyere utdanning får vi nå både en siktløsning for som skoler og kommuner kan kjøpe. Universiteter kan kjøpe en tjeneste tilsvarende det dere og Odin har laget i forhold til GPT-UiO, som kommer med disse tjenestene. Men det jeg har lagt merke til i tjenesten deres, som jeg ikke har sett noen andre ha, men jeg synes er utrolig spennende. Jeg så en sånn knapp nede til høyre når jeg så en demo, og der stod det pluss lag bot. Fortell litt om denne tjenesten og hva dere har tenkt den brukt til. Ja, det er igjen, kan vi si at vi er inspirert av Odin, da, som lagde en del ferdige botter. Men når vi samlet dette veilederteamet med mange folk, så vi at ja, men vi har behov for andre botter.
flere botter enn det Odin hadde lagd. Og så gikk vi en runde og så tenkte vi, men dette her med bot, er ikke det, kommer ikke det egentlig til å bli nesten kjernekompetanse hos lærere fremover, når de skal undervise eller lage, altså det å lage gode botter. Og på den andre siden, hvorfor i all verden skal vi ikke sette elevene våre i stand til å lage botter og bruke botter for å forstå hvordan denne teknologien virker? Så da, med litt sånn, igjen på prøve og feil nivå da, så tenkte vi nei, vi lager ikke noen ferdiglagde botter fra oss. Vi setter opp denne bygg din egen bot-funksjonaliteten med litt hjelp og støtte. Ganske så enkel ting, og det ligger et eksempel der, så du kan liksom bruke det eksempelet for å teste ut en bot, for å se hvordan det er. Så vi tenkte at ved at du lager en eksempelbot, så får du ideen om hvordan dette er, og så er det jo egentlig ikke, da er det jo ikke noe, det er ikke noe stopp på den linja der, da kan du bare fortsette å prøve å bygge og modifisere og teste ut. Odin, for våre lyttere nå som ikke skjønner hva vi snakker om, kan du prøve å forklare helt grunnleggende, hva er dette bot? Ja, altså det som jo for så vidt Trond sier nå, altså alle chatbotter som vi bruker sånn til daglig, eller som tilbys, de har det som kalles en slags systemledetekst, eller systemprompt, som betyr at de må starte med en eller annen beskjed om hvordan de skal oppføre seg, som du som bruker av tjenesten i utgangspunktet ikke ser. Og den ligger liksom bare i bakgrunnen. Jeg tror den standard ledeteksten til ChatGPT er egentlig bare at du er, på engelsk da, at du er en chatbot lagt av OpenAI, og du skal prøve å følge instruksjonene for brukeren så godt du kan. Og så ser ikke du det, og så er det på en måte at alt du skriver da, det blir sett opp mot denne systemledeteksten, som på en måte får lov til å bestemme hvordan hele botten skal oppføre seg overfor deg som bruker. Og så er det jo da at det er mulig å endre denne systemledeteksten, og vi har jo lagt jo, som Trond sa, et par som, en som sier at du skal delta i en sokratisk samtale og oppføre deg da på bestemte måter, som for eksempel da at du ikke skal gi eleven et direkte svar, du skal heller stille nye spørsmål og litt hvordan han skulle gjøre det. Jeg har også en som skal snakke med små barn, som dermed aldri skal være avansert, men har fått beskjed, forklar absolutt alt enkelt og kort og litt underholdende og morsomt. Og den ledeteksten ser ikke brukeren, men vil alltid oppleve resultatet av den. Og det Trond og de har gjort da, er jo egentlig å si at den systemledeteksten der skal læreren få lov til å lage, og så blir det jo da tilbudt at læreren kan gi denne botten til elevene. Og som jeg berømmer Oslo for å ha gjort, fordi at jeg har ofte sagt om AI Randaberg-skolen som prosjekt, at det har vært et didaktisk prosjekt, mer enn bare å tilby chatbotter til elever og lærere. Mm. Og alle de andre egentlig tjenestene som vi finner, eller som har blitt tilgjengeliggjort overfor sektoren, har egentlig bare vært chatbot-kopier. Så vår AI Randaberg-skolen var liksom et forsøk på didaktikkløsningen i det, og det synes jeg jo at dere i Oslo også har gjort en veldig god jobb i forhold til. Ja, jeg tror jo hvis vi hadde vært mye mindre, hvis vi kunne ha samlet på en måte lærerne i en sal og snakket om det, så tror jeg vi også hadde gjort det samme som dere gjorde, lagd noen. Men vi bare vet at behovene, tankene er så forskjellige på så utrolig mange skoler, så vi hoppet bare rett i det. Og jeg er veldig spent på hvordan dette blir møtt, om det bare blir de aller mest på en måte fremover interesserte lærerne som gjør dette, eller om vi får dette til å bre seg litt ut, og at flere lærere skjønner at dette er en veldig, det å lage en bot for elevene sine om et spesielt tema, er en veldig god måte vei inn for oss å forstå og bruke den teknologien i klasserommet til noe gøy, til noe spennende. Nå har du jo, det ligger jo altså en ledetekst, for at alle skal skjønne, vi har puttet en ledetekst inn i ChatGPT for eksempel da, før selve samtalen starter en ny instruks. Har dere lagd noen delingsarena? For her er det jo mye utprøving som kommer til å skje. Har dere noen delingsarena der og en lærer lagde, oi, tipp på den kule ledeteksten jeg lagde. Den burde andre prøve også. Den funket kjempebra i naturfag på 4. trinn.
Det er jo ikke alltid så lett å få sånne delingsarenaer til å fungere. Igjen så er det dette veilederteamet vårt som er på en måte motoren og drivkraften i det. Vi har et generelt team med litt over 11.000 medlemmer på læringsteknologi i Osloskolen. Nå har vi etablert et KI-team, hvor nettopp tanken er det du sier der, Magnus. Altså prøve å få til dette, få utveksla informasjon. Og sørge liksom for å hjelpe hverandre, være kreative, teste ut, dele både hva som virker og ikke virker. Så vi ser litt om hvordan vi får det til. Det er ofte tryggere å dele hva som virker, enn hva som ikke virker. Så den lærer-til-lærer-kontakten da, som veilederteamet vårt driver med, er også ganske viktig for oss når vi skal prøve å samle erfaringene på dette her. Jeg er veldig enig i den måten å nærme seg på. Altså, jeg har pleid å si at når det kommer ut denne type ny teknologi, så er det veldig viktig at vi bokstavelig talt leker med den. Altså, bare rett og slett vet vi hva han kan gjøre? Nei, ikke helt. Vi har en slags grunnforståelse, og resten handler om vi må ut og prøve han i felt, og da må vi våge å leke. At vi prøver noe som vi ikke helt vet hva blir resultatet av. Men å da sette denne lekinga i system, er jo det som jo kan gi oss de gode erfaringene, som jo, det høres ut som dere har en veldig godt grep på. Men det er jo påfallende hvor mange mennesker, både i egen organisasjon og utenfor den, som har veldig sterke synspunkter om hva dette er. Og når man går liksom litt under overflaten, så skjønner du at dette har de i beste fall testa litt, eller så har de lest om hvordan det er. Så her må vi prøve, altså. Det er som, husker ikke hvem av dere som sa, du trenger i hvert fall 10 timer med prompting, og ikke bare enkel prompting, men det å grave, det liksom å konversere med løsningen for å finne ut hva det er. Og jeg tror jo også dette bot-biten, hvor du tenker litt lenger ned i løypa, hvor du kan begynne å lage boter, ikke bare opp mot én predefinert ledetekst, men også begynne å koble den opp mot kilder og andre spesifiserte datagrunnlag, kan bli ganske så spennende. Kommer dere til å gi elevene tilgang til å lage botter også? Ja, de får det samme. Så de får det, og det tror vi er at vi igjen så tenker vi at det å gå gjennom botten er egentlig nøkkelen til å forstå det Odin forklarte. ChatGPT er ikke bare, den har allerede noen instruksjoner og rammer rundt seg. Så det å se hvordan, altså det å bygge en bot, gi den noen instruksjoner og se på en måte hvor annerledes svar du får fra boten, enn om du stiller spørsmål til bare den åpne, generelle, tenker vi at det handler om å forstå både hvordan teknologien virker, og hva vi kan bruke den til. Og så er jo håpet og tanken bak her da, at dette skal gjøres, jeg får si, lærerledet i klasserommet. Og at man diskuterer og forklarer og snakker om dette. Ja. Veldig spennende. Altså, jeg vil bare referere til NDLA-chatboten. For den har jo en sånn, jeg har brukt litt den når den var åpen en liten periode, og jeg reagerte på hvordan den svarte i forhold til hva AI Randabergskolen svarer, i forhold til for så vidt hva ChatGPT svarer. For jeg opplevde svarene, den kom med sånn veldig veldig nøktern og veldig tilbakeholdt, og det var mye han egentlig ikke ville være med på å svare opp av ting. Så begynte jeg å lure på hva ledetekst hadde gitt han, og så fant jeg ut at det hadde de skrevet. Det var ikke noe sånn voldsomt spesiell med ledeteksten, men så fikk jeg snakket med dem, og de har skrudd temperaturen til 0,5, som da til lytterne er jo du kan ha en temperatur fra 0 til 1 sånn i utgangspunktet på hvordan en chatbot skal være kreativ når han svarer. Der temperatur 1 er at han svarer mye friere, litt sånn statistisk ut ifra hva som er naturlig å svare. Så er du på 1, så er han mye friere. Er han på 0, så er han nesten deterministisk i forhold til hva du gir han som tekst. 0,5, da er han litt mindre original. Og jeg tror ChatGPT, og iallfall ja, i Randabergskolen, vi har han på 0,8. Og bare den lille forskjellen da, mellom 0,5 og 0,8 i forskjell, gjør at NDLA-chatboten oppfører seg altså såpass annerledes at de fleste har reagert på det som en litt negativ ting. Så Ja, det er jo det der å være med å forstå hva som påvirker
Svarene til en chatbot er et veldig sånn viktig pedagogisk eller didaktisk grep overfor eleven òg. Det blir litt anekdotisk, men vi har jo rapporter fra noen av de pilotskolene hvor de har testet ut dette, at elevene tror at KI etter osloskolen.no er mye dårligere enn den åpne chat-GPT-en. Sånn at det får vi jo se, at prøve å forklare at det er akkurat samme teknologi bak. Men du får jo det som også et sånt svar på hvordan du har skrudd i dette, ikke sant? Som du var inne på, din. Men jeg skal komme med en liten sånn korreks der. Altså det som er utfordringen med ChatGPT som chatbot, er at vi vet ikke helt nøyaktig hvordan OpenAI har kodet selve løsningen. Nei. Fordi at ChatGPT støtter på en måte et mye mer større tekstvindu enn AI Randaberg-skolen gjør, som en relativt enkel løsning, og jeg vet ikke hvordan dere i Oslo har løst det. Men ChatGPT gjør en del triks i Ludo som du aldri får vite om. Om hvordan han komprimerer tekst, hvordan han bruker gammel tekst som en del av den pågående samtalen, som mer enn det antallet tokens, nå ble det veldig teknisk, som man egentlig har som et tekstvindu. Ja. Og der er det en del sånne tekniske ting også, som igjen blir skjult for oss som sluttbrukere, som også kan være litt nyttig å ta med hos elevene i møte med disse robotene. Ja, og det er jo det dilemmaet vi står oppe i, og som i hvert fall har vært mitt hovedargument for å trøkke på dette, er at elevene bruker ChatGPT. Enten vi forholder oss til det eller ikke. Og jeg tenker det er skummelt hvis lærerne våre ikke forholder seg til denne teknologien og later som elevene ikke har tilgang til ChatGPT. Da er vi ute på Vibanket. Det som dog bekymrer meg litt, er at vi har også prøvd, altså vi har, nå ble jeg litt teknisk om, men altså vi har koblet dette opp mot ChatGPT 3.5. Og så har vi prøver vi også med 4.0, og så ser vi at den er mye bedre. Den kan absorbere mye større tekstmengder, alt mulig, men den koster omtrent 1000 ganger å bruke. Den er så dyr å bruke at det har vi ikke råd til å gi til alle elevene våre. Så da er vi i en situasjon hvor elever fra bemidlede hjem kan ha tilgang til ChatGPT 4.0, også på skolens maskin. Dette er jo en internettløsning. Mens vi lærere og medelever har tilgang til 3.5 i vår løsning nå, tror jeg ikke det er ikke et akutt problem. For jeg tror vi fortsatt er såpass på eksperimenteringsstadiet, hvordan vi skal bruke dette. Men på litt sikt så ser jeg på det som et ganske sånn potensielt alvorlig problem for likhetsskolen vår. Jeg er enig i det. Og den problemstillingen sprang jo med og borti relativt tidlig. Da fant du at GPT-4 blir for dyrt. Men det er ikke 1000 gangen. Nei. Det er 20 gangen. Men ja. Men ikke, med det sagt, 20 ganger er mye det også. Og det som for så vidt var utfordringen vår også, som ikke er en utfordring for Randaberg kommune, mens jeg jo regner med dere i Oslo har løst, det er jo kvoten behandling av tekst i minuttet som en organisasjon får tilgang til, som jeg så var en utfordring når du skulle skalere det opp i størrelse. Men ja, jeg sa feil, jeg mente ikke 1000, men jeg mener faktisk 100 ganger, for det vi har simulert bruken i GP3 opp mot 4.0, og da får vi en mye større kostnadsforskjell enn hva disse tabellene oppgir. Ja, ja. Så vi har sett på, vi har brukt litt, vi har prøvd å ekstrapolere den 4.0-bruken vår opp mot den bruken vi hadde på 3.5. Men uansett, det er i hvert fall mye dyrere, og så dyrt at det er krevende å gi den tilgangen til alle. Så prinsipielt så er det samme altså, som vi må holde et blikk på det. Akkurat nå så tror jeg ikke kompetansen vår i å utnytte teknologien er så god at det spiller så veldig mye rolle om du bruker den ene versjonen, men dette kommer jo ikke til å stå stille. Og jeg vet ikke om dere har sett på det, men jeg leste for en stund siden at GPT 5.0 var rett rundt hjørnet, og hva den gjør, det vet vi jo ikke nå. Jeg tror det er vel enda sagt at GPT 5.0 er ikke rett rundt hjørnet, men det er fremdeles veldig mye som skjer i forhold til både hva OpenAI gjør, men også hva en del av disse andre aktørene gjør. Ja. Det skjer ting i markedet, det gjør det jo, men at det der kostnadsbildet
en utfordring. Det ser jeg òg kan Når det begynner å bli et allment akseptert verktøy som blir en del av naturlig i hverdagen, så vil det bli et spørsmål. Skal du ha tilgang til det greit nok kvalitetsverktøyet, eller skal du ha tilgang til det gode verktøyet? Og at Ja. det blir et pengespørsmål. Jeg så akkurat nemlig at OpenAI sa 'sign up for ChatGPT pluss to chat with GPT-5'. Så den er klar. Ja, Så her går ryktene det sier jo unna. at den er for smart, og at det var det som var noe av grunnen til at Sam Altman fikk fyken. For Ja, at, mye ja. der. Dere, hvis vi skal gå inn for landing her nå. Dette er jo kjempespennende, Trond. Hva er veien videre nå for dere til våren i prosjektet? Vi har to ting som både bekymrer og driver oss framover. Så på den ene siden er vi må sørge for at vi har en infrastruktur på plass. Vi kan håndtere en rettferdig og god eksamen uansett hva Udir nå kommer med. Og parallelt med det så må vi nå følge opp skolene våre. Vi må samle erfaringer. Vi må vedlikeholde både våre strategier og retningslinjer. Og vi må sørge for, som du var inne på, vi må sørge for at vi får delt dette her. For min frykt igjen er at vi får litt sånn som det har vært med teknologiskolen. Vi får kanskje en femtedel som omfavner dette, driver med det. Og noen i midten som prøver lite grann, og noen som ikke vil. Og som egentlig som tenker at endelig nå kan vi i hvert fall gå tilbake til penn og papir. For da har vi kontroll på hvilke hjelpemidler elevene har. Så håper jeg ikke vi lander der. Jeg håper vi klarer å bruke dette på en god måte for elevenes læring. Da sier vi super lykke til, og takk for at dere drar de store massene fremover. Og håper at du kanskje vil være med på en episode igjen om et halvt års tid, Trond, når dere begynner å høste noen erfaringer fra prosjektet deres. Det er klart jeg vil. Supert, takk for at du deltok. Og Odin, takk for at du var med, og velkommen i gjengen. Så Odin kommer til å være en fast del av podkasten Pedagogisk intelligens fra våren 2024.